Fuadelo. Jeg tror vi tar den her, ja. Hei, lommeboka! Hva er det? Du glemte lommeboka di. Ja, lommeboka mi ligger her inne. Det er ikke min lommebok. Jo. Jeg vet hvordan lommeboka mi ser ut. Det er min lommebok. Hva er min lommebok? Ja, ok. Ha det! Hold on.